på tur, aldri sur. Spesielt når det er noe godt på menyen. Velkommen til Brestrøm i Takras. Jeg skal ikke snakke om mat, men jeg skal snakke om noe som har med mat å gjøre. Nemlig noe som noen folk bare elsker, og andre folk ikke er så veldig glad i. Men for de som elsker det, så er det noe spesielt bra for dere akkurat nå. Det er nemlig Morels-spillet, eller Fungi, eller på norsk, sopp. Så, sjekk ut Fungi, et spill for to spillere. Det handler om deilig, deilig sopp. Men pass på, det finnes giftig sopp også. Jeg har funnet en skikkelig lekker pisk. Jeg vet ikke om jeg skal ha denne soppen, eller denne soppen. Ta oss og se her. Den soppen her er veldig sjelden. Det finnes veldig sjeldent i naturen. Ofte må du inn på en sånn spesialforretning for å få tak i seg, for de er så sjeldne. Men i dag så er jeg så heldig at jeg har funnet dem. Det her, det er sånn rosa kantarell. Veldig sjeldent å finne i naturen. Det beste er, du kan spise dem rett fra naturen. Men, ikke så veldig bra til mat. Spillet er ganske kult med tanke på hvordan det funker tematisk. Disse skoene her, de representerer hvor du er i skogen. Du er alltid foran to typer kort, og det er helt tilfeldig hva som kommer opp. Hvis jeg nå tar det bakerste kortet her på hånd, jeg kan velge å dele det. Sånn. Så vil det bakerste kortet gå i en slags forholdelsebunke, og foten går videre dit. Og så fyller vi på med nye kort. Sånn. Neste mann, det er hver gang du gjør noe, så bytter vi tur. Han kan da ta det kortet eller det kortet, men la oss si den er lyst på kurva. Hvis han da har pinner, så kan han strekke seg litt lengre i køen. En pinne der, to pinner, tre pinner og så videre. Ja, vi bruker en pinne nå, så tar vi det kortet. Hopp, da tar han det foran seg. Det bakerste kortet går da i den bunken her, og så fyller vi på. Sånn, nå kan vi gå og ta de kortene. Og så fyller vi på med to nye kort. Det skal alltid være åtte kort tilgjengelig her. 2, 4, 6, 8. Neste manns tur kan du velge del det. Eller, du kan velge å spille kort for hånd. Men akkurat det her med når du skal ta et kort, og hvilket kort du tar, det er veldig viktig med timinga. Du kan også velge kortene i midten, hvis du vil. Og du må skynde deg, for hvis det kommer mer enn 4 her, så går de ut og spiller for godt. Veldig mye timing her, og det er her spillet ligger. Så her er en fin oversikt over de kortene som finnes. Dette er et bonuskort. Du kan legge på smør eller sider, eller du kan få en giftig sopp. Giftig sopp er ikke bra, for da må du redusere antall kort på hånda di. Kurv hjelper deg å kompensere mot det, men få flere kort på hånda di. Og så har du sopper som kommer på natta. De er veldig fine. Detaljer ved siden her, det viser deg mange av hvert type kort er. Så det er 13 stekepanner og 5 kurver og så videre. Og her er alle de andre soppene. Det her, stekepanner, det er mange poeng det er per kort du klarer å spille ut. Og du kan selge kort og få pinner, og pinner hjelper deg til å få kort som er lenger frem i køen. Veldig fin mekanisme. Men når du selger sopper, så mister turen din, og da går den køen videre. Mange måter å tenke på. Hver gang du gjør en handling, så vil soppen gå videre. Enten tar du sopp fra midten, og køen går fort, eller så gjør du en annen handling, og køen går sakte. Og det å gjøre en annen handling, som kanskje er ubetydelig handling, det kan gjøre at du forsinker køen. Da er det lettere for deg og for det du vil ha. Hvis du bare ser på motspilleren din, har han kvister, hva har han samlet på til nå, og stekepanner og så videre og så videre. Det, jeg synes det er et utrolig kult spill, og det funker kjapt, lett å lære, men det er så mange måter å gjøre ting på, det gjør det på at det er et veldig unikt spill. Fungi var egentlig Morels. Det ble laget på en kveld, hevder da forfatteren, at han trengte ikke å endre noe på dette på, for det fungerte så bra med han og kona. Og det spillet Morels har da blitt veldig godt mottatt i brettspill, verdenen da, for å si det sånn. Og utførelsen på Fungi, som da er fra Pegasus-spillet, den er litt bedre, mye bedre enn det i Morels. Det er skikkelig profesjonelle tegninger, og det er flotte kort. Det eneste er at de pinnene som er i Fungi, de er kort. I Morels var det små komponenter som du kunne sende rundt. Det var en litt fin gimmick, men det har absolutt ingen hensikt. Hvis du absolutt trenger små pinne markører, så kan du finne egne markører. Kortene fungerer ypperlig, og det tar lite plass på reise. Så Fungi, det synes jeg er et veldig kjekt spill for to personer, og det kan virkelig bli taktisk med tanke på timing og samling. Og, ja, du blir flinkere og flinkere til at du spiller det, vil jeg tro da. Men
bare mot en viss motstander, for det er litt sånn her taktikkeri med tanke på hva du har gjort tidligere og hva du tror motstanderen kommer til å gjøre. Så det er fin dybde i spillet, men hvis du spiller, ønsker et lett spill, så er det samtidig et lett spill, for det er lett å forklare, og du kan bare prøve å samle på det som mest mulig, og kanskje det går bra likevel, for det, du vet jo ikke planen alltid til motstanderen. Så Fungi er absolutt en god anbefaling for to spillere. Ok, takk for denne gang i Brettspillet Podcast. Jeg håper å se deg igjen i neste episode. Så ses vi da, vet du.